Tusen takk, Håkon. Velkommen til webinar om Kreasa. Veldig hyggelig at dere setter av tid i denne spesielle situasjonen vi er i. Og jeg synes det var veldig fint at du fikk litt plaster på såret og få mulighet til å snakke med kunder gjennom webinar her på Enkul. Mitt navn er Vivi Komberg. Jeg jobber som prosjektleder for Kreasa og pedagogisk veileder. Jeg jobber som lærer i mange år i Sarpsborg kommune, og gleder oss vi nå i Kreasa til å vise dere nyheter som vi kommer med. Det er da splitter nye læremidler som er skapt og som passer perfekt til fagfornyelsen som er like rundt hjørnet. Ja, hei. Jeg heter Kristin Hop og jobber også i Kreasa nå. Første skoleåret jeg ikke jobber som lærer, det har jeg gjort i 12 år tidligere i hovedsak på ungdomstrinnene. I Kreasa jobber jeg blant annet som pedagogisk veileder, og der jeg er medredaktør i de læremidlene som vi i dag skal presentere. Og da tenkte jeg først at det er ikke... Oi. Sikkert alle er så godt kjent med Kreasa og hva det er. Så vi tar noen minutter på starten til å gå igjennom hva Kreasa er, fordi at denne bunnplattformen Kreasa, det er det disse nye læremidlene også bygger på, så det er viktig å vite hva det er. Så da skal jeg nå bare bytte fane her. Så her nå har jeg logget meg inn i Kreasa, og jeg kommer da til Kreasas verktøy, som jeg snart skal vise litt mer om, men ved siden her står det oppgaver, og her så har Kreasa en oppgavebank med mange hundre oppgaver i mange forskjellige fag. Og her kan lærer enkelt tildele oppgave til elevene, og da med en gang elevene starter å arbeide, få en oversikt over elevenes arbeid, og kunne drive formativ vurdering. Og når elevene er ferdige med det her, eller først når lærer tildeler, så kan man tildele på den plattformen man bruker, om det er Teams eller Google Classroom, It's Learning, og når eleven er ferdig, så kan det igjen da dyttes tilbake til denne plattformen, så man kan forholde seg til Kreasa gjennom det også. I mitt innhold her borte så ligger alt som man noen gang har laget i Kreasa, og der ligger også alle oppgaver som man tildeler til elevene. Verktøyene er, nå begynner jeg nedenfra her, her har vi Audio Editor, som er et lydredigeringsprogram, der elevene kan jobbe med å skape podcaster, hørespill, de kan lese leksen sin, og så videre. Her er det et stort lydbibliotek som de kan bruke både musikk- og effektlyder fra. De kan ta opp egne lyder og også laste opp egne lydfiler. Mindomo er et tankekartverktøy der elevene kan jobbe med å lage digitale tankekart i ulike fasonger, former, farger, strukturer, med tekst, med lyd. De kan ta opp lyd direkte eller laste opp lydfiler. De kan legge til filmer, lage presentasjoner av det. Så de kan laste opp egne filer her, og de kan også bruke filer ved å søke direkte på nettet gjennom Mindomo. I Mindomo kan også elevene samhandle i sanntid. Disse to verktøyene kommer jeg ikke til å gå inn i nå, men dere vil i løpet av denne halvtimes presentasjonen få se eleveksempler fra begge disse verktøyene. Cartoonist er et verktøy der elevene skaper tegneserier og filmer ved å bruke innhold som ligger i Kreasa. Her er det masse innhold som ligger inne, som er tilpasset norsk skole. For Kreasa er et norsk selskap som er kun rettet mot skole. Her ligger det mange ulike univers, som vi kaller det, som er tematisk i ulike temaer. Mange historiske temaer, vi har verdensrommet for eksempel, bærekraftig utvikling, bioteknologi, internasjonal politikk. Dersom jeg klikker på ett av disse universene, så kan jeg velge ulike bakgrunner her. Jeg kan velge karakterer, det finnes karakterer i alle universene. De kan jeg gjøre mye med, som animere, endre størrelse, og så videre. Det finnes også rekvisita i alle disse temaene, som man også kan animere og endre størrelse som man ønsker og tilstanden på. Videre har vi tegneserieeffekter, og vi kan sette på tekst. Vi kan enkelt bare skrive inn, endre tekststørrelse ved å endre på ruten og flytte den rundt omkring sånn som man selv ønsker. Man kan også legge til film i
Cartoonist ved å trykke på video her oppe. Da ser man de ulike temaene som vi har videoklipp i. Klikker på ett og får da opp de videoklippene som finnes der. Videoklippet kan du endre start- og sluttpunkt eller klippe opp dersom du ønsker det. Disse videoklippene kan man da igjen kombinere med ulike karakterer, rekvisita og tekst. Så her kan man kombinere de ulike kategoriene i Cartoonist. Jeg kan også legge til helt egne bilder og videoer her ved å laste opp direkte og bruke som bakgrunn eller som et rekvisitt. Man kan også legge til lyd. Her i en tidslinje. Ta opp lyd selv. Eller man kan hente musikk eller lydeffekter fra Creasas lydbibliotek. Så dette verktøy, eller alle Creasas verktøy, er jo tenkt som en kreativ måte for elevene å være produsenter. Vise hva de har forstått i et tema ved å sette sammen ulike elementer. Både tekst, lyd og bilde, for å vise hva de kan i de forskjellige temaene. Da må de gjennom ganske mange prosesser i hodet. Det er jo også det å være kreativ og produserende som fagfornyelsen legger opp til. Så vi i Creasa er veldig fornøyde med sånn som fagfornyelsen er. Da tror jeg at vi skal bytte hvem som deler skjerm her. Så da skal Vibeke dele skjermen sin, så håper vi det går smooth. Så stopper jeg her nå. Yes, da skal vi se litt på de læremidlene som vi nå skal presentere. Og vi har jobbet mange år med disse læremidlene, og det er jo da også læremidler som er skapt med ulike fagmiljøer. Alle våre læremidler er temabaserte. Det vil si det at de har et alle er delt opp i temaer, det er ikke knyttet til årstrinn, og dette mener vi gjør det enklere å legge opp det tverrfaglige arbeidet med hvert enkelt tema. Så det er enkelt for lærere å tilpasse for å kunne se det tverrfaglige verdien i de ulike temaene. Det legger opp til at elevene skal være aktive og utforskende, også fordi da disse læremidlene er en del av Creasa sin plattform, så vil det være enkel og kort vei til elevene med få klikk og få tilgang til store muligheter for egen produksjon og det å eie egen læringsprosess. Vi har fokus på da, det dybdelærende elev ved at elevene er aktive og at de får tilgang til begrepsforklaringer som gir elevene muligheten til å se sammenhenger og til å utvide egen forståelseshorisont. Alle læremidlene som vi har skapt i Creasa er dynamiske. Og med det mener vi at det er enkelt for lærere å redigere alt av innhold som vi har der, så det kan tilpasses til både det tverrfaglige perspektivet og til hver enkelt elev og gruppe. Elever har også tilgang til å redigere alt av innhold, og det tenker vi er utrolig viktig at elevene får et eierforhold til innholdet som er der, så ikke det er statisk. Alle læremidler som vi skaper har også en levende redaksjon, og med det mener vi at vi hele tiden, kontinuerlig, vi fyller på med relevant innhold og aktuelle saker. Og det er mulig for både lærere og elever å legge til filmer og lenker, egen tekst og bilder i alt hva vi har skapt i disse læremidlene. Det første læremidlet vi skal presentere er Creasa Samfunn. Det er et komplett, heldigitalt læremiddel i samfunnsfag for 8. til 10. trinn, og samfunnskunnskap, altså det fellesfaget som er på videregående. Så skal vi presentere Creasa Samfunn 1-4, som er et læremiddel som har fokus på den lekende, kreative og aktive eleven. Det får dere høre Kristin presentere etterpå. Gleder oss til at dere skal få se det. Og så er det Creasa Engelsk 5-10, som også har en tilpassning for tospråklige elever. Det samme har Creasa Samfunn. Så da skal jeg bytte litt skjerm her, og så går vi direkte inn i Creasa Samfunn. Så nå skal jeg vise dere tankene bak læremidlet og arbeidsflyten i læremidlet. Creasa Samfunn er skapt av lærere med støtte fra Utdanningsdirektoratet. Vi har mange konsulenter som er med i prosjektet. Pluss at vi har fagmiljøer på høyskolenivå som har vært med i prosessen.
Det er også slik at vi har hatt med Språkrådet og Store norske leksikon også, som har vært med å utvikle spesielt jobben med begrepskartene. Kreasa samfunn er temabasert og modulbasert læremidler. Det er ikke knyttet til årstrinn. Det består av 55 temaer som er fordelt på 12 moduler, 9 til ungdomstrinnet og 3 til videregående. Så har vi også begrepskart. Og det vi har da en begrepsbank på 300 begrepskart som visualiserer og setter begreper inn i en kontekst. Disse begrepskartene har også en mulighet og har også da en oversettelse på definisjonen på disse språkene. Og de oversettelsene vil være både muntlige og skriftlige. Muntlige fordi veldig mange tospråklige elever ikke alltid behersker det skriftlige språket. Men du kan også ha det kun på norsk. Så dette mener vi vil skape inkludering i klasserommet for de tospråklige elevene for å tilgjengeliggjøre begreper som er så viktige for å kunne forstå tematikk og se sammenhenger. Jeg skal vise mer om det etterpå. Og så har vi hundrevis av oppgaver som oppmuntrer elevene til å være aktive og jobbe selv og utforske. Som dere ser, så er også da Kreasa samfunn en del av Kreasa sin plattform. Man kan ikke da bare kjøpe Kreasa samfunn, du vil da automatisk også måtte kjøpe Kreasa, siden det er en del av den samme sfæren. Da går jeg inn på temaet. Nedover her så ser vi da 55 temaer. Man har tilgang til både ungdomsskole og videregående, så kjøper du ungdomsskolen vil du automatisk få med videregående sin tematikk og omvendt. Disse 55 temaene speiler da fagfornyelsen, også om faget og de tverrfaglige elementene. Igjen så kan man dele disse inn i moduler. Da har vi ungdomstrinnet her, og så har vi videregående. I de ulike modulene så har vi sortert disse 55 temaene. Så velger du identitet, så er det tematikk som livsmestring, mangfold, identitet og historieskaper. Velger vi revolusjoner, så har vi de klassiske tematikkene om de franske, russiske og amerikanske revolusjonene, men vi har også i tillegg da den teknologiske revolusjonen, som er et av de temakartene vi må oppdatere ganske jevnlig. Vi har også konflikter og aktuelle hendelser, og her er det også tematikker som vil oppdateres jevnlig, men samtidig så har vi med de klassiske historiske elementene, men knytter disse opp til nåtiden og nåtidens utfordringer, og hvordan vi kan se spor av historien i dag, og i dagens samfunn. Så det er et mangfold av temaer, og alle disse temaene vil også være koblet til grep, slik at man ser hvilke kompetansemål man jobber med underveis. Så har vi videregående. Da tenkte jeg å vise en tematikk i sin helhet på videregående. Da trykker jeg på demokrati og medborgerskap. Og her ser vi disse temaene som er koblet til da samfunnskunnskap. Da velger jeg demokratiets utfordringer. Da kommer jeg inn til en temaside. Her ser vi et temakart. Dette temakartet gir en oversikt over demokratiets utfordringer og kan brukes som utgangspunkt for en dialog i klasserommet, eller elevene kan se på det hver for seg eller snakke om det. Dette temakartet kan da redigeres av både lærere og elever. Så har vi under på den samme temasiden har vi oppgaver som er knyttet til tematikken. Da ser vi at vi har en aktivitet. Dette er en aktivitet om fire hjørner. Her skal elevene bevege på seg. Selv så skal elevene jobbe med tankekart om demokrati og diktatur, eller lage en podcast om demokratiets utfordringer, eller en film om demokratiet og internett. Eller en oppgave om begreper. Så det er et mangfold av oppgaver. Vi har også skriverammer med skrivestøtte og startsetninger og slikt også, der elevene skal jobbe i et annet skriveprogram, også det samme med statistikker, hvordan lese statistikker. Så det er en stor variasjon av oppgaver. Under disse oppgavene så ser man begrepskart. Disse begrepskartene er sortert ut i forhold til tematikken. Så her ser vi da begrepskart om demokrati, demonstrant, fjerde statsmakt, digital dømmekraft. Og her ser du også at jeg hadde valgt arabisk, så her ser de også den arabiske oversettelsen av definisjonen. Og alle disse begrepskartene kan også elevene samarbeide i flere på samme tid.
Så vi har da begrepskart som sortert ut til tematikken, fordi det begrepene som danner forståelsen av tematikken. De må eie begrepene for å forstå og kunne se sammenhenger. Så skal jeg vise dere kjapt da temakartet. Du går inn i det, og da ser vi en sti her oppe. Og alle temakart har en blå redigeringsknapp. Det vil si det at når man da trykker på rediger her, så opprettes det en kopi i mitt innhold, og du som lærer kan da tilpasse og forandre og sette inn det du måtte ønske selv. Temakartene, noen litt større enn andre, men gir mye informasjon og med visuell støtte med bilder, og det mange lenker underveis for elevene å utforske mer og sette seg inn i. Så det delt opp i områder og veldig ofte med tilpassende bilder. Og så har vi da lenker hele veien. Dette da en lenke til forskning.no. Og slik presenteres stoffet med bolkevis presentasjon. Og så vil man da også få spørsmål. Og dette spørsmål hvor man da også har en lenke direkte til statistikk og kan utforske og undre seg videre. Trykker jeg på stien, og da kommer jeg tilbake til temasiden. Så for en oppsummering da, alle temasider har temakart, der elever og lærere kan forandre og tilpasse til akkurat hva som skjer i samfunnet nå, oppgaver og begrepskart. Jeg trykker da på start og går tilbake til startsiden for å vise dere begrepsbanken. Begrepsbanken alfabetisk sortert, 300 begrepskart, med en mulighet for å filtrere på de tematikkene som vi har satt opp. Men du kan også sortere på faglige og tverrfaglige begreper. Jeg kan også søke direkte, og da får jeg opp falske nyheter. Jeg velger å vise kart, og da får jeg den samme muligheten her med at jeg kan redigere kartet hvis jeg ønsker. Og det kjempefint for eleven å samarbeide om begreper og sette en egen forståelse av erfaringer og bilder som tilpasset tematikken. Jeg spiller av temakartet, av begrepskart, unnskyld. Og her får jeg også da muligheten til å høre oversettelsen og se الأخبار الكاذبة هي أخبار غير صحيحة أو صح. Så där hörte dere den arabiska översättelsen av falska nyheter. Men det är viktigt att också också möjligheten till att se sitt morsmål samtidigt som den ser den norska översättelsen. Detta ska vara en stötte till tvåspråkiga elever. Så ser vi då löftes av vi delat upp begreppen i två och visar då en sammansättning av det. Og hvis du ser et ord hvor det en strek under, så det sånn at da kan du trykke på dette ordet og komme inn til et nytt temakart. Så det et nettverk av begrepskart. Så her ser du da et begrepskart om motsetning. Og de har også et fanenavn. Da ser du at nå jeg begrepskart om motsetning. Jeg vil tilbake til falske nyheter. Så de ordene som todelt deler vi opp. For så å vise til en helhet. Og så setter vi også disse begrepene inn i en sammenheng og viser til kontekster samtidig som det blir visualisert. Så dette var et eksempel på et begrepskart. Og her har vi hatt, som nevnt tidligere, tett dialog med Språkrådet og SNL for å bygge aldersadvokate definisjoner som forståelige og som tilgjengelige for elevene. Da har jeg gått inn i oppgaver, og her ligger alle oppgavene også, så man kan søke. Man behøver ikke følge modulstien eller temastien som vi har lagt opp. Det mulighet til å gjøre sånn som man ønsker. Og her ligger det, vi har skapt mange aktiviteter der, sånn som diskusjonskafé eller loop eller fredsforhandlinger, altså der hvor elevene også aktive, altså fysisk også, samtidig som de bruker kunnskapen de har fått. Her kan man også søke etter oppgaver. Skriverammer. Så her har vi også skriverammer til fagartikler med startsetninger.
Så disse kjempefine. Og så har vi da satt inn forklaringer til de viktige begrepene man må eie for å kunne skrive en god faglig artikkel. Så Kreasa Samfunn, et helt nytt og annerledes læremiddel som bygger på Kreasa sin plattform. Det er temabasert og vil da ha en levende redaksjon som fyller på med innhold. Snart kommer det en egen tematikk om covid-19 og globalisering, og vi skal også få en tematikk om amerikanske valget som er like rundt hjørnet. Da har vi lovt også at vi skal vise dere noen eleveksempler. Og vi hadde gledet oss veldig til å være på Enkul, og vi skulle hatt med oss en lærer som heter Kenneth Engen. Men slik ble det ikke, så vi har fått lov til å vise hans eleveksempler her. Han jobber på Kruseløkka ungdomsskole, og har brukt Kreasa Samfunn mye i egen undervisning. Og det han synes er fint er at det er fokus på egenproduksjon, og at lærere også kan starte et tankekart eller cartoonist eller en podcast, og så kan elevene fortsette å eie da egen læring. Så jeg har lyst til å vise deg et eksempel på en tidslinje som det er enkelt å skape i Kreasa. Så her er en oppgave om 2. verdenskrig, en tidslinje. Lærere har delt ut først en oppgave med kun noen begreper og noen tall, og så skal elevene fylle inn. Og du ser at elevene har satt inn en fantastisk bakgrunn her. Man kan jo bli litt gal i hodet og bare se på den. Men jobber da ut egen tidslinje. Og da er det opp til elevene hva man setter inn og hvordan man jobber med det. Men det er en utrolig fin måte å tilpasse til alle elever, fordi alle elever kan skape noe utifra sitt nivå. Og her må de jobbe selv og være aktive. Så jeg har lyst til å vise dere også en podcast som handler om mellomtiden. Tror jeg ikke vi rekker, Vibeke? Nei, ikke det. Men vi vil si det at vi kommer til å dele denne lenken her med dere. Så da kan dere se på den i sin helhet. Yes, jeg vil bare helt til slutt si da, det var trist, det fikk vi ikke hørt, at når du tilgir oppgaver i Kreasa, så har du en god oversikt over elevarbeider, og ikke bare sluttproduktet. Det er veldig viktig for oss at du har innsyn i elevenes læringsprosess, og kan være den veileder underveis i kreative prosesser. Det tenker vi er kjempeviktig, og også en unik mulighet som håper mange har benyttet seg av denne tiden her. Da er det Kristin som skal ta over. Vær så god, Kristin. Takk. Da har jeg 2 minutter på meg til å fortelle om de andre verktøyene, så skal jeg være skikkelig kjapp. De andre læremidlene, unnskyld. Hvis jeg hadde fått opp riktig fanne, så hadde det også vært veldig fint. Der. Så vi har jo 2 læremidler til som kommer veldig snart. Det første jeg skal vise dere er Kreasa Samfunn 1-4. Og det her er et læremiddel i samfunnsfag for småskoletrinnet. Det vil komme noen smakebiter av det klart allerede nå i juni. Og dette er et læremiddel som har fokus på den aktive elev og produserende elev her også, og også har fokus på mye lek og aktivitet blant elevene. Den er også bygd opp i moduler, sånn som Vibeke viste at Kreasa Samfunn for ungdomstrinn og videregående er. Og med temaer. Hvert tema har en teaser, noe som skal gjøre elevene nysgjerrig på temaet, som er visualisert stort sett alle sammen. Det er sanger, dikt, fortellinger, eventyr, alt mulig slags tekster som skal gjøre elevene nysgjerrige på temaet. Deretter er det temakart her også, der alt er lest inn så elevene kan konsumere det selv, men det er også tenkt som bruk i klasserommet, med mye spørsmål og sånn som Vibeke viste i sted. En del av teksten her er også skjult, så ikke det skal være så mye tekst for elevene. Masse oppgaver som fokuserer på at elevene skal være aktive på ulike måter, både i Kreasas verktøy, men også ved å leke og konkurrere på andre måter, som å ikke si ordet eller å koble ting sammen, diskutere hva som skal ut, vi kjenner fra nytt på nytt, og samarbeide i mange oppgaver. Og all tekst som står i oppgaver her er også lest inn, så elevene
kan få hjelp til å forstå hva som står der for de minste elevene. Det tredje læremiddelet vi skal vise litt av i dag Kreasa engelsk. Og dette et komplett læremiddel i engelsk for 5. til 10. trinn. Og det også flerspråklig støtte i de samme språkene som vi bekviste i sted. Her så det bygget opp ved at det har fokus på dialog. Man jobber sammen før forståelse og jobber med å introdusere tema. Og så det ordkart som kjernen her. Der det hundrevis av ord i hvert eneste tema som elevene får visualisert, presentert og så kan lytte på. Det strukturert tematisk. Elevene jobber med det. De får bli presentert mange tekster i de ulike temaene som visualisert og så lest inn. De får presentert grammatikk gjennom tekster som hører med til tema, så man jobber med en tekst, stopper opp og forklarer grammatikken på bilder eller i teksten som har skjedd. Elevene jobber videre med grammatikkoppgaver på ulike måter. De jobber med setningsoppbygging og blir kjent med språket som system, både gjennom presentasjoner og arbeid selv. Og de jobber masse med vanlige produserende oppgaver, den typiske kreasoppgaver der de skal finne ut av noe og presentere det muntlig eller skriftlig, alene eller sammen med andre. Og selvfølgelig også oppgaver som trener lytte- og leseforståelse ved at de skal agere på et eller annet vis for å vise at de har forstått hva de hører eller leser. Så inneholder også dette læremiddelet oppgaver med lek- og konkurransepreg. Og det inneholder skriverammer i hvert eneste tema, så de skal lære å skrive ulike tekster ved hjelp av modelltekster og forklaringer. Og det inneholder også egenvurdering til hvert tema. Det var veldig kjapt om de to læremidlene. Jeg kan også nevne at i hver torsdag, så altså i morgen, så holder vi webinar i Kreasa. Generelt, så du kan melde deg på der for å få høre litt mer om verktøyene i Kreasa og arbeidsflyten og det her med vurdering. Så meld deg gjerne på der. Yes. Og så vil vi bare helt til slutt oppsummere hvis dere ønsker litt mer informasjon. Om de ulike læremidlene, så kan dere sende da en mail til Kreasa, samfunn@kreasa.com, og da vil dere få tilgang og kan prøve de ulike læremidlene. Skriv gjerne hvilke læremidler dere har lyst til å prøve. Vi har også nå Facebook-grupper på Kreasa som heter Kreasa undervisningstips og Kreasa samfunn. Der vil du også legge ut lenke til denne presentasjonen, og der kan dere også stille mer spørsmål til de ulike til dette webinaret hvis det noe dere lurer på. Dere kan også kontakte Kristin og meg hvis det sånn for spørsmål eller ting hvis det noe dere lurer på. Men bare for å oppsummere helt til slutt, Kreasa brukes i dag på nesten 50% av grunnskolene i Norge, 30% i Sverige. Og vi har en plattform der elevene kan være kreative. Så har vi bygd da disse læremidlene opp på denne plattformen som en del og som en utvidelse av det vi allerede har. Vi arrangerer også webinar for Kreasa samfunn hver onsdag. Og for Kreasa Premium generelt hver torsdag, så det bare å melde seg på. All informasjon finner dere på Facebook. Så ser jeg også at det noen spørsmål, og det har vært noen spørsmål underveis om nynorsk, og alle læremidlene vil bli oversatt til nynorsk, så det klar over det. Samisk har også kommet noen spørsmål på. Vi jobber med det og har også litt lyst til det, men det må vi komme tilbake til. Og så det vært spørsmål om det kommer et læremiddel i KRLE. Kanskje en gang i fremtiden, det får vi se på. Men vi har veldig tro på den her måten å jobbe med fag på, som tematisk og åpen og dynamisk, og der elevaktivitet står i fokus. Så håper vi å svare, vi får ikke svart på alle, det var masse spørsmål her, at vi kan svare på mer på en annen plattform. Dere kan stille oss spørsmål på Twitter, for eksempel. Ja,
Vi må vel da avrunde der. Jeg vil bare si tusen takk for gjennomgangen, Vibeke og Kristin. Det her var jo kjempespennende, også for meg. Det ikke så ofte jeg får anledning til å være med på sesjonene, så det synes jeg det gøy. Takk til dere som møtte opp. Vi skal prøve å ta seg lagre den chatten, så at Vibeke og Kristin får den. Så kan jeg eventuelt svare ut det som ikke har blitt besvart senere på et eller annet vis. Ok, bli med oss videre. Jeg skal haste av gårde og starte neste sesjon. Ha det bra. Ha det bra.